Velkommen til Økonominyhetene. Vi har med oss Herbjørn Hansson, som verdens største tankreder. Vi har også snakket med Gerhard Schröder, som fortsatt har tro på EU og på euroen. Stein Ove sitter klar med tekniske analyser på Statoil, Frontline og Telenor. Og Oslo Børs, Trygve, blå I dag. Ja, Oslo Børs opp rundt 1,5%, og det har Oslo Børs vært hele dagen. Og rundt om I verden så roet det seg litt I går, som vi snakket om I går. Altså, finansmarkedene I Europa ble litt roligere, og renten på italienske tiåringer falt litt grann. Og vi så også det at Amerika holdt seg rundt pluss 1% I går kveld, og de asiatiske børsene var pluss. Så alle tok det litt mer med ro, selv om det jo ingenting som løst, og på gjeldssiden, hverken I Hellas eller Italien eller andre steder. Så det ingen løsninger heller når det gjelder da den europeiske sentralbanken, ESB. Men markedene var litt roligere. Oslo Børs falt litt grann, men så I dag var alle litt mer optimistiske. Og Oslo Børs var opp med en gang. Så det ingenting som har skjedd på makrofronten, og det heller ikke vesentlige ting når det gjelder selskapsnytt på Oslo Børs. Men det et par morsomme endringer. Så markedet opp 1,5%, men vi har sett at DNO International, som et oljeselskap som da har en del lisenser I Nord-Irak, I Kurdistan, den aksjen opp 20%. Og dette et oljeselskap, og det ganske spennende. Og der har det vært altså da, en maktkamp som har foregått de siste ukene, og hvor da den nye hovedaksjonæren, som da har baser I Midtøsten, fikk kontroll. De fusjonerte inn et annet eget selskap og så videre. Men I alle fall, det har vært en maktkamp, men nå det avklart. Og så plutselig så kom det en melding om nå, og det medførte ingen endring I kursen. Kursen lå rundt 7,5 kroner eller 8 kroner. Men så kom det en melding I dag om at Exxon Mobil har inngått avtale med de kurdiske myndighetene, selvstyremyndighetene, som litt avhengig av sentralmyndighetene faktisk, men det en helt annen ting, om at de skal begynne å bore til olje der i Kurdistan, hvor da også da DNO har lisenser og borer. Og det har medført at kursen opp 20%, for da det da noen analytikere eller daytrader eller andre som da finner ut at hvis Exxon Mobil vil gå inn der, så vil sikkert Exxon Mobil på et eller annet tidspunkt kjøpe opp DNO. Ja, ok, skal man le av det, men sånn det alltid. Så oppgangen I dag ikke fordi at det funnet noe mer olje, eller at prisen høyere, eller at de får oljen ut av Nord-Irak, eller at det blitt inngått nye avtaler med de sentrale myndighetene I Bagdad, men at det spekulasjon om da at når store går inn og har inngått avtaler med våre, så vil de kanskje synes det var greit å få noen lisenser hvor det olje allerede, selv om det små mengder. Slik at det har fått DNO opp 20%, og det jo litt morsomt. Og så har vi da det som gjesten kanskje kan ha noen meninger om, men Frontland jo opp 10% I dag, og har jo vært opp 30-40% I løpet av den siste uken, før dagen. Så da vil si at aksjen uten å regne på akkurat nå har vel vært minst opp 40% den siste uken på Frontline. Uten at det har skjedd noen ting på de fundamentale forholdene, men markedet har vært litt bedre ut fra PG. Men ikke nok til at liksom, den aksjen skal gå, men nå har kursen vært presset så langt og så lenge at det på en måte blitt en pennystock frontline også. Og vi har fått et løft da, på 10% I kursen, så det vel de to aksjene hvor det har vært litt morsomme ting, og så vi da pleier å kommentere. Det jo også en aksje hvor mange liker å ligge short, og det klart når den plutselig begynner å gå oppover, så, ja, hvis det så det greit å hvis komme det seg short dekking, ut. Hvis det noen, det veldig mange som har anbefalt salg av aksjen, vi har gjort det her annet år, så det har vært riktig så langt da. Så hvis de plutselig redde for at markedet virkelig skal ta av, og at raten skal bli mye høyere, og at markedsbalansen skal bli bedre, så må de fortsatt dekke seg inn. Det har gått ganske mye på den siste uken, men I dag det 10%, og det synes jeg ganske mye.